Reisen min til Vadsø startet klokka 6-7, da tok jeg og sto opp klokka 5. Tidlig, oppe tidlig og fint. Jeg skal fære om en halvtimes tid. Og transporten jeg brukte var bil. Så vi kjørte fra Vennesla til Kristiansand-Kjevik flyplass da. Jeg gjorde meg klar til å fly. Hei, Charlotte. Du, god morgen. Klokka er 6.30 nå, og jeg skal begynne å borde ganske snart, men sånn, jeg tror jeg glemte mikken hjemme, så unnskyld hvis lydkvaliteten suger piss. Okay, på det flyet det tar cirka en to timer å komme til Oslo, og så etter en to timer så må jeg vente der i en time og 20 minutter. Så det jeg tenkte å gjøre nå er egentlig bare å dra etter to timer, bare med å ta og redigere gårsdagens vlog. Så det du skal se nå er bare en sånn liten kjapp redigering som jeg tar og mekker sammen. Hei, Charlotte, folkens, du, klokka er 7.20, så du, jeg har nettopp tatt og sagt ha det og Charlotte til familien min god jul. Alt det sin er nemlig juledag nå. Så jeg skal bare ned til en liten tur på Power, og så bare ta og kjøpe noen julegaver til han storbjørn min, Eskil. Og hvis jeg finner noe sånn, noe smått eller noe, så kan jeg også ta og kjøpe det til mor. Ah, så fint med jul her. Ja, nu kommer det mange biler, jeg lurer vel på hva er det en vlogger gjør i lille Vadsø, altså. Jeg må ta og skynde meg sin Power Tower stenger klokka 12, og nå er klokka sånn 11.20. Så jeg må egentlig bare ta løpet og så. Jeg gikk jo inn på Power, men sånn, de har ikke noe mer jall skit enn, ja, enn basically UX, så jeg kan bare prøve å gå inn på Euronics, siden jeg har virkelig lyst til å ta finne noe. Hei, min gode mann. Du, kan du sjekke hastigheten på denne to? Ja, så jeg tok og kjøpte meg selv en harddisk på 1 terabyte. Også da tok jeg og kjøpte broren min en sånn, du vet, en title. Det er en sånn ting man tar og setter på nøylene. Og da, etter man har sett den på nøylene, da kan man ta og koble den til telefonen, en app. Og da kan man bruke en sånn at man kan ta og finne nøklene hvis man har mistet det. Så det var ikke så fett et stort utvalg til Vadsø da. Så ja, må nok heller fælt til Sør-Varanger og Alta for å få litt større utvalg. Mens det går fint. Fint, jeg kunne overlevd her. Ja, så jeg har vært hos en storebror nå, og da tar du og gir den gaven sin. Så han fikk jo en sånn tile. Så han kan jo ta og finne lommeboka si og nøylene sine hvis han tar og glemmer hvor de er. Så nå, siden jeg nesten ikke har redigert noe mens jeg har vært her, jeg har ikke redigert den eneste video. Så da skal jeg begynne å redigere. Mens jeg tok også og kjøpte, samtidig som jeg kjøpte annen gave, så tok jeg og kjøpte en gave til meg selv, den her. Bare for å redigere litt på. Så han Eskil, han kom nå. Se på her, Lånsbør. Altså, folkens, jeg hadde snakket med en person som heter Martin, og da kan vi ta og trene sammen om 3 dager. Hei, folkens, se på det her.